Hvis vi har en hendelse A som vi skulle ønske å finne sannsynlighet for. Av og til så kan det være vanskelig å finne den direkte, men hvis vi ser på det Venn-diagrammet som jeg har tegnet opp her. Vi har en hendelse A som er inni den ellipsen der, og ikke A er det som er utenfor ellipsen. Og så har vi B til høyre i blått, og ikke B til venstre i grønt. Da ser vi at sannsynligheten for A, det kunne vi ha skrevet som sannsynligheten for A snitt B. Det er jo den biten her. Der er A snitt B. Men så må vi ha med den andre biten, som er snittet mellom A og ikke B. Da får vi den biten der. Sannsynligheten for å havne inn i det området der, altså summen av to slike snitt. Men så har vi lært at regneregelen for snitt kan skrives, vi hadde P av A snitt B, kunne skrives som P av A gitt B ganger P av B. Samme her. Her har vi egentlig sannsynligheten for snitt av A og B, og her har vi sannsynligheten for snitt av A og ikke B. Som kan skrives som to sånne produkt. Så vi har egentlig nå delt opp problemet med å finne sannsynligheten for A i to biter. Først så ser vi, hva er sannsynligheten for A når vi har B? Her. Og så må vi gange med sannsynligheten for at vi virkelig har B. Og så ser vi, hva er sannsynligheten for A hvis vi ikke har B? Og så må vi gange med sannsynligheten for at vi ikke har B. Da finner vi den totale sannsynligheten for A. For eksempel, i et lokale er det 60% kvinner, 20% av kvinner røyker, 10% av mennene røyker. Hva er andelen av røykere i dette lokalet? Altså en tilfeldig person røyker. Hva er sannsynligheten for det? Jo, vi kjenner jo den sannsynligheten hvis det er kvinner, og vi kjenner sannsynligheten hvis det er menn. Så et eller annet sted mellom 20% og 10% må jo det være. La R være røyker, K er kvinne. Da kan vi bruke regelen om total sannsynlighet for å finne den totale sannsynligheten for at en tilfeldig person røyker. Da ser vi først på kvinnene. Jo, hva er sannsynligheten for at en kvinne røyker? Altså, det er P av K. Og så må vi gange med P av at vi har en kvinne. Det er snittet mellom røykere og kvinner. Pluss, så går vi over til menn. Hva er sannsynligheten for at menn røyker? Og så må vi justere med sannsynligheten for at en tilfeldig person virkelig er mann. Da fyller vi inn det vi vet. Vi har fått vite at i et lokale er det 60% kvinner. P av K er 0,6. Da er jo P av ikke K 0,4. Så fikk vi vite at 20% av kvinnene røyker, mens 10% av mennene røyker. Da har vi alt vi trenger. 0,2 ganger 0,6, det blir 0,12, pluss 0,10 ganger 0,4, 0,04, og det blir 0,16. Totalt sett så det er 16% som røyker. Det var 20% kvinner, 10% menn, 16% totalt sett, fordi det var litt flere kvinner enn menn i salen. Husk denne betinget sannsynligheten. P av A gitt B, den kunne vi skrive som P av A snitt B delt på P av B.
Det har vi lært nå. Men så har vi også lært at snittet av A og B kan skrives på en annen måte. Vi kan skrive det som B gitt A ganger P av A. Det er en annen måte å skrive snittet på. Og P av B kan skrives som P av B, P av B, hvis vi har A, ganger sannsynligheten for A, pluss sannsynligheten for B, hvis vi har ikke A, ganger sannsynligheten for ikke A. Den formen som står her, den heter Bayes-regel, eller Bayes-teorem. Og den kan være nyttig. For eksempel, hvis vi tar en tilfeldig person fra salen, av menn og kvinner og bioteknologistudenter og ikke-bioteknologistudenter. Nei, nå var det kvinner og røykere. Unnskyld. Kvinner og menn, røykere og ikke-røykere. Hva er sannsynligheten for at en tilfeldig person som røyker er kvinne? Vi kjenner røyklukt, så lurer på om personen er kvinne eller mann. Da er det her vår A, og dette er vår B, hvis vi bare liksom tenker på den regelen som står over. Så det blir P av R gitt K, sannsynligheten for å røyke gitt kvinne, ganger sannsynligheten for kvinne, delt på sannsynligheten, ja, her står det samme en gang til, P av R gitt K, ganger P av K, pluss sannsynligheten for røyker gitt mann, ganger sannsynligheten for mann. Sånn. Alt som står på høyre side der, det kjenner vi. Det var 0,6 i sannsynlighet for at det var en kvinne. 0,2 var sannsynligheten for at personen røyker, gitt at det er en kvinne. Og alt som står i nevneren her nå, det her, det var egentlig bare sannsynligheten for røyker, og det fant vi var 0,16 var det, i forrige utregning. 0,16. Så det blir 0,12 delt på 0,16, og det er 0,75. Så hvis vi vet at personen røyker, så i den salen der, med den fordelingen av kvinner og røykere, så var det da 0,75 sannsynlighet for at det var en kvinne. Samme regel kan brukes i medisin for å regne ut sannsynligheten for at en for eksempel en person som tar en diagnostisk test, den gir for eksempel utslag for en eller annen sykdom. Hva er sannsynligheten for at personen virkelig er syk? Det er noe annet enn den reelle, egentlige sannsynligheten for at personen er syk.